Hei, jeg heter Steinar Sagen, og jeg filmregissør. Vi befinner oss på settet. Her ser du lyskastere. Vi har flere kameraer, vi har en egen røykmaskin, vi har flere spotter, vi har Bjarte. Hei. Hold kjeft. Og vi har tatt for oss American Beauty i dag. Veldig bra film, vant 5 Oscars, men det en scene i filmen vi ikke så fornøyd med. Nemlig drømmesekvensen der hovedrollinnehaveren kommer inn på et baderom. Bjarte! Ta så skru av badekarret. Du skru av? Jeg lager sånn dokumentargreier her. Jeg skru av, jeg! Ja. Hovedrollenhaveren kommer inn på baderom. Der ligger en naken kvinne i kledd kun roseblader. Hun det American Beauty. Jeg har hovedrollen. Det ikke du som har hovedrollen, du det American Beauty. Ja. Det jeg som har hovedrollen. Ja. Jeg altså regissør og hovedrolle. Jeg tenker på, disse store nok? Hva det der for noe? Det rosa blader som skal ligge opp i badekarret sammen Nei, med den Nei, ikke rosa blader, roseblader! Nei! Du sa rosa blader. Jeg sa ikke rosa blader, jeg sa roseblader. Dette her jo bare papir, kan ikke bruke dette her. Nei. Ja. Nå skal vi se sekvensen fra American Beauty slik vi ville lage den. Vil du vaske meg, Steinar? Jeg veldig, veldig skitten. Ok, stopp. Kutt. Dette er ikke sånn vi snakket om i sted. Hvor sitter du og klipper nå? Dette skulle du gjort for lenge siden. Jeg har ikke vært ferdig i går. Ja. Dessuten så leverte du ikke replikken din sånn som du skulle. Nei vel? Det skulle være sensuelt, det skulle være fint, det skulle være vakkert. Ja. Ja. Hva skal du gjøre da? Sensuelt? Hva? Skjerper du deg altså? Ja. Er du klar nå, Bjarte? Skal jeg være stille nå? Ja, du skal være stille nå og når jeg kommer inn, ikke sant? Men da skal du si replikken din. Ja. Ja, er du klar? Ja. Ja, da sier jeg vær så god. Tusen takk. Du bør ikke svare på det. Nei. Hei. Hva du skal nå? Er du klar nå, Bjarte? Ja! Hva du driver med nå? Jeg bare leser. Det veldig, det manus? Ja, det veldig, veldig bra. Jeg vet at det bra manus. Jeg har vært med på å skrive det. Du skal ikke sitte og lese manus nå. Nei. Du skal kunne replikken din. Ja. For den har du øvd på. Ja, jeg veldig, veldig skitten, Steinar. Jeg vet at det replikken din, men du skal si den når jeg kommer inn, og du skal ikke sitte og lese manus. Nei. Nå begynner jeg å bli ganske lei av deg, altså. Ja. Nå må vi skjerpe oss. Ja. Og det gjelder spesielt deg. Ja. Det gjelder deg. Ja. Og det gjelder meg. Ja. Det gjelder kameramann, det gjelder alle sammen, det vet jeg. Alle må skjerpe seg. Mm. Ja. Da gjør du en kjempejobb nå. Ja. Det er litt dårlig nå at du kom inn. Jeg veldig, veldig skitten. Og dette sitter du og filmer. Det altså. Syke folk. Bjarte? Bjarte?
Steinar, jeg her, jeg. Hva du driver med nå? Det veldig kaldt oppi der. Er du villig til å offre så mye for kunsten? Ja. Ja. Det virker bare ikke sånn. Nei. Nei. Du skulle vært I badekaret du nå. Ja. Vi holder på å filme her, Leon. Du gjør en kjempejobb. Ja. Det var ikke meningen å slå deg. Nei. Men du må skjerpe oss litt grann. Ja. Ok? Mhm. Få ta av det en gang til. Mhm. Du. Ja. Stå på. Ja. Det som skjedde på set I dag var delvis min feil, men mest var det Bjarte sin feil. Han gjorde ikke den jobben han skulle, derfor skjedde det som skjedde, at jeg slo Bjarte. Selvfølgelig, jeg angrer på det nå, men jeg føler at også det var berettiget da jeg gjorde det, og jeg tror også Bjarte forstår at jeg gjorde det kun for hans egen beste, at han skulle gjøre jobben, og han skulle levere. Jeg fornøyd med egen innsats, jeg er fornøyd med Steinar sin innsats. Først og fremst så synes jeg han er en god venn. For meg han det, som tar meg med på sånn filming og sånn, fordi jeg synes det veldig spennende. At han slo til meg sånn, det ser jeg bare på som en nødvendighet. Det tror jeg det måtte til for at jeg skulle få det beste ut av meg, liksom. Og det gjorde han som en venn, han. Som regissør så det en kjempeutfordring å jobbe med Bjarte. Men jeg elsker Bjarte som regissør så det en kjempeutfordring å jobbe med Bjarte fordi han så uslepen, men han har så mye å gi. Det bare å trekke det ut av han. Det min jobb, selvfølgelig. Og jeg gjør så godt jeg kan. Jeg kan ikke akkurat si at jeg gleder meg til å jobbe videre på dette prosjektet, men akkurat nå så jeg har ikke noe annet akkurat nå. Så da det greit å holde på med det her. Det ser jeg må tenke sånn at det er ganske morsomt når du holder på med sånne tagninger og sånn, så får du ikke til, og så begynner du å lære, og så ler alle ler, og de holder på at det. Så, og så det andre ting som ikke så kult.